Jesus. Teach us him. Follow the job. Søndag. Men gjerne søndag kommer jeg fra. Hva fireåring er det du har da? Jeg som jeg så var i Danmark siste uka. Oh, ja. Peter Markussen her. Stort sett. Ja, det er fire. Ja. Hva med... Nei, du har fått startsignal. Barnefeil meter, fem baler, litt høyere. Den var jævlig fin. Så riktig lett av modell. Teknikk og... Thank you.